There's a lake view shore. All the glitters is gold. And she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed. With the word, she can get what she came for. Lista. Og du vet, han er enda mer avslappet. Du merker at han kan denne låta her når du liksom er sånn her på scenen og spoiker litt sånn der og der. Og vet du hva? Som sagt, du la lista. Jeg liker klesstilen. Jeg måtte i sted spørre deg om det var du selv som er din egen fasjonista. Og det er du. Jeg vil bli bedre og bedre kjent med en stjerne som jeg tror ikke du selv var klar over bor inni deg. Det var helt rått. Det er så gøy med deg, Bendik. Du føler deg hjemme på arenaer hvor ingen andre deltaker, kanskje ingen av de som meldte seg på i år, ingen. Føler seg hjemme. Det er veldig, veldig fett. Og du er rockestjerne. Mm. Det var rått. Tusen takk. Det er godt at Idol har en ordentlig rocker, Bendik. Jeg synes det føltes litt som typ sånn nyttårsaften når du tenner på et skikkelig batteri og så slukker lunta. Og så plutselig tar det fyr, og så bare... Du skulle sett ryd til Katarina her nå. Bare, ble du redd nå? Jeg ble litt redd for at det ikke skulle tennes igjen, men det gjorde du. Oh, ja, det er veldig for. Bendik, du får fantastiske tilbakemeldinger. Jeg vet du har vært ordentlig nervøs for å synge en låt som du bare vet at du og folk elsker. Hva betyr det da at de sier så mange gode ord? Det blir veldig emosjonelt for meg, og jeg vet ikke hva jeg skal legge ord på det, men det er fantastisk. Og så kan jeg ikke unngå å legge merke til den kule tatueringen som du også nevnte. Den ser jo helt fantastisk ut, men noen velger jo å tatuere på liksom mamma eller kjæresten sin. Hva skal til for at du hadde liksom gjort det i stedet for en låt? Det hadde ikke skjedd. Sånne ting er jo ikke permanent, men Stairway to Heaven. Det er permanent. Ok, det er ikke permanent hvis du får deg en kjæreste, altså. Out! Ja, men jeg måtte jo spørre. Oh! Jo da. Hvis du lot deg seg mer av Bendik, så må du sende tallet 1 til 26700. Ringe eller stemme på TV2.no. Helt nydelig start på kveld. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.